God dag. I en video her skal jeg snakke om forkorting av brøker. Du må alltid forkorte en brøk når det kommer til slutten av en utregning. Hvis det er mulig, så gjør du det. Hvorfor skal du gjøre det da? Vel, en av de viktigste årsakene er jo at det er alltid enklere å forstå. Altså, det er lettere å skjønne at hva er at en firedel er litt lettere å skjønne enn to åttedeler, selv om det er det samme tallet. For ikke snakke om hvis svaret er 40 160-deler. Det er samme tall, men enklere å forstå. Og her kan du se hvorfor er det samme tall. Da kan vi jo tegne en tegning, da. Og så tegner vi inn en firedel. Hvor mye er en firedel her? Jo, det er jo alt det som er inni der. Men det må jo være det samme som to åttedeler, altså 2 av 8. Altså vi lager åttedeler her. Og nå ser du at det er 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det røde er 2. Ok. Greit nok. Hvordan forkorte det? Jo, du deler med det samme tallet i teller og nevner. Av og til, det kanskje enkleste måten å få det til på er å prøve å dele med det laveste primtallet, som er 2, og hvis ikke det går, så prøver vi med neste primtall, som er 3. Hvis ikke det går, så tar vi neste primtall, som er 5, og neste primtall, som er 7. Inntil du kommer til et primtall som er mer enn halve det laveste tallet. I tilfelle 1664-deler, så må den jo da ha et primtall som er lavere enn 8 da. Eller som ikke er over 8. Greit, 1664-deler. Da ser du det er jo partall, så du kan dele både 16 og 64 partall, så da kan du dele med 16, og du kan dele med 2, både over og under. 16 delt på 2, men da må du dele med 2 under. 64 delt på 2. Og ja, går jo til en annen finne farge. 16 på 2, det er 8. 64 delt på 2 er 32. Begge deler er partall, så du kan dele på 2 igjen. Og da har du 4 16-deler. Nå vet du jo, altså det bør du jo vite, at 4 ganger 4 er 16, så da kan du dele på 4 over og under. Du trenger ikke alltid å bruke det laveste primtallet. Og hva er det? Jo, det er en firedel. Og så har du, hvis du har en kalkulator, så kan du faktisk sjekke stemmen ut her. Da tar du frem en kalkulator, så se hele kalkulatoren. Så 16 delt på 64, hva er det? 16. Oi, 16 delt på 64 er lik 0,25. Og hva var 1 delt på 4 da, som var det svaret vi fikk? 1 delt på 4 er lik, ja, det var noe gjorde jeg en feil. 1 delt på 4 er lik 0,25. Så 16 delt på 64 og 1 delt på 4 er 0,25, og da har vi på et vis fått bekreftet at det er riktig. 42 delt på 54, ja, begge er partall, så du kan ta 42 delt på 2, 54 delt på 2 er lik 21, 27 deler. Det her er hvert tall som går opp i 3, fordi 2 pluss 1, tverrsummen, altså 2 pluss 1 er 3, tverrsummen går opp i 3. 2 pluss 7 er 9, tverrsummen går opp i 3, så da kan du dele på 3 over og under. Del på 3. Og da står det igjen med 7 nideler. Og igjen så kan du bruke kalkulatoren for å sjekke at det er riktig hvis du er i tvil. Ja, vi vil gjerne gjøre det da. 7 delt på 9, 7
delt på 9 er lik 0,78. 0,78, ok, så husker vi det. Da har vi 42 delt på 54 er lik, det er 0,78 det også. Det her ser riktig ut. Siste eksempel. Da har du en multiplikasjon 6 nideler ganger 9, 22 deler ganger 11 tredeler. Og her er det viktig å forkorte over, altså 11 og 22, de går opp i hverandre. Så da kan vi si, ok, 11 og 22. Da kan vi stryke den og den. Da står det igjen med 1 der, og så står det igjen med 2 der. Fordi 22 delt på 11, dette er 2. Og så ser vi 9 går mot 9, ja, så stryker vi den og den. Og 2 ganger 3 er 6, og 6 over, så da står det egentlig med 2 ganger 3 under, og så 6 over, og det er jo det samme som 1 delt på 1, som er 1. Så her sparte den seg for veldig mye tid, i stedet for å drive og gange ut alt som er overbrøken, som er et stort tall. Vi kan jo se hvor stort. Så det er da overbrøken, så er det 6 ganger 9 ganger 11 er lik 594. Og så må den gange ut til det samme under brøken, så finner vi at det er 594 der, og så kan vi si, ok, 594 på 594 er like 1. Og hvis du ikke har lov til å bruke kalkulator, så vil det da ta tid. Mens når du forkorter direkte her, så stryker ut fort. Ja, 9 mot 9, det er jo samme tallet. 22 er jo 2 ganger 11, så da går det opp, og så 2 ganger 3 er 6, som er lik 6 da, så da får du svaret 1. Ok, da har vi gjort oss ferdig med hvordan du forkorter brøker. Neste eksempel skal være utvidelse av brøker.